ta godt imot Didrik Solli-Tangen. Velkommen, velkommen, Didrik. Slår jeg ned bordbrikke på bord og greier. Ja. Det jo flott. Vi flotter oss litt her på TV2 Zebra, da, vet du. Ja. Du slo igjennom for et par år siden, og da kom du liksom over som en noe sånn alvorlig og selvhøytidlig kar. Ja, det var det, I hvert fall det som kom fram. Ja, mens nå ser vi på Recycle-video og alt mulig rart. Bare tull og tøys. Nå har du løsnet opp. Hva det som har skjedd? Nei, altså, jeg vet ikke hva som har skjedd. Altså, jeg tror nok at... Didrik har vært samme gutten hele veien, men at han har blitt litt tryggere på seg selv. Så trygg på seg selv at han omtaler seg selv I tredje person? Ja, ja. Ja, det noe med det. Altså at, ja, at jeg har blitt litt mer vant med media, da. Mm. For jeg synes det var fryktelig skummelt. Det gjør jeg. Sånn at I starten så var det liksom, herregud, hvorfor skal alle liksom vite hva jeg driver med, liksom? Det var litt unaturlig, så nå begynner jeg å skjønne at det sånn ting fungerer, og man må gi litt av seg selv, og at jeg liker å ha det gøy. Det har ikke vært noe hemmelighet for mine venner I alle fall, så det har bare kommet litt fram I lyset. Da. For du synes ikke at dette skummelt nå, å sitte her? Det litt skummelt, kjenner jo det. Nei, det ikke noe skummelt I det hele tatt, det veldig gøy. Du har jo da... gjort mye rart de siste årene. Hva det morsomste du har fått gjøre siden du slo igjennom med My Heart Is Yours? Du, det så veldig vanskelig å sette fingeren på noe, fordi at jeg har jo gjort, holdt jeg på å si, alt fra å kjøre rallybilen til Petter Solberg til å synge opera med José Carreras, som en av mine store idoler. Sånn at altså, man blir liksom veldig... Man føler seg veldig liten og ydmyk da, I forhold til alt det jeg har fått lov til å oppleve I løpet av den tiden her. Så, men det jeg på en måte kanskje mest stolt over, da, det at jeg nå I 2011, jeg tok jo et friår fra skolen, så 2011 så gikk jeg tilbake og fullførte skolen, og har fått på en måte... gjort meg ferdig med den skolen, har fått en bachelor I klassisk sang. Da. Det fortjener en applaus. Ja, det mest stolt over. Altså, noe av det jeg synes det morsomste du har vært med på, det var når du var med torsdag kveld fra Nydalen og lagde en parodi på Paradise Hotel. Og la oss bare unne oss et lite tilbakeblikk på det. Jeg litt tilfullt av Didrik, så det skal bli spennende å se hva som skjer når vi legger oss I samme seng. Sånn reality TV6, det sa ikke jeg da. Småuking under dina, det bare flaut. Skal du først pule på TV, så får du pule som en mann. Ja, hva føler du når du ser dette her? Nei, jeg blir litt for nesten bakhårsveis her. Ja, du gjør det, ja. Nei, det er jo... Jeg synes det var fryktelig moro da, å være med på. Ja. Og det når du vet hvor det kommer fra og hvilken setting det I, så det veldig... Så synes jeg bare det helt ufarlig. Det klart... Det var jo noen som klarte å vrenne og vri dette her til å bli... At det så helt grusomt ut. Lokalavisen min hjemme, for eksempel. Oi! Jeg har jo da hatt et litt eldre publikum hjemme I Porsgrunn, som består av mye sånn... ja, for å si det sånn, det mye grått hår, da. Og det da lokalavisen min klarte å slå opp, det var jo da at Didrik har sex I ny reality. Med et stort bilde hvor jeg skulle sånn og koste meg bak denne dama. Så tatt sånn ut av kontekst så det jo veldig gærent ut. Og jeg husker at det ble noen kommentarer på det, men altså folk glemmer jo I morgen, ikke sant? Det jo bare... Jeg glemmer ikke dette her. Nei, men du glemmer ikke, men du synes det gøy, ikke sant? Ja, altså de som synes det var kjipt, de glemmer. Og det sånn det. Men hva synes mor om dette?
Mamma synes det var greit. Pappa synes det var verre. Hvorfor det? Ja, si det. Jeg vet ikke. Jeg tror han ville ikke se det. Nei, jeg husker jeg sa det episode nummer 1 eller 2, jeg husker ikke hvilken episode, jeg tror det kanskje det var nummer 1 av dette her, blir litt heftig, sier jeg til fatter, for jeg pleier å si fra liksom, hvis det noe jeg skal gjøre som litt utenom det vanlige da. Og så sa han at ok, ja, men da ser ikke jeg på den. Og så husker jeg at vi satt, det var meg og mamma og pappa, jeg var hjemme i Porsgrunnetur, så var det siste episoden, og da husker jeg det var sånn, da hadde de sånn recap da, på liksom hva som hadde skjedd liksom i løpet av Villa Paradise. Og da kom jo selvfølgelig dette her opp da. Ja. Og fatter sitter der, ikke sant, og liksom bare, ja, jøss. Ja, det var ikke så ille da. Det var ikke så ille som man hadde hørt, som man hadde trodd da. Men nei, så det... Du satt faktisk sammen med foreldrene dine og så på det. Ja da, så det er veldig åpent i familien vår. I tillegg til dette, tror dere ei han har rukket å gjøre mer? Nei da, men nå er du jo programleder på TV Norge for nå, alt til salg. Ikke sant? La oss gå videre, la oss snakke om det. Nå går vi videre. Ja, og der hjelper du folk med å selge tingene sine på Finn. La oss se på det. Hei, jeg heter Elvis og selger min farfars vintage Playboy-kolleksjon. Jeg fikk tak i de bladene her da min farfar døde i 1989. Og vi rydda ut leiligheten hans, og da fant jeg de i et skap der. Jeg tror min far fikk tak i de bladene her da han jobbet i Narvesen. For det gjorde han på den tiden her hvor jeg har bladene mine fra. Har du selv falt for fristelsen og kjøpt noen av disse skattene, som for eksempel de bladene vi akkurat så? Ja, det er litt av en skatt. Ja. Nei, du, jeg er en ivrig filmbruker. Det kan jeg innrømme. Det må du jo si når du leder dette TV-programmet. Ja, det var jeg fra før av også. Men det er noe med at de tingene som vi ser her, er kanskje ikke akkurat, det faller liksom ikke akkurat i mitt segment da, på ting jeg søker etter. Nei. Men det er veldig gøy å på en måte nå ha blitt bevisst over, eller bevisst på hvor mye rart da, som selges og kjøpes der inne. Så, ja, nei, jeg vet ikke, altså. Hva er det du søker etter? Jeg er liksom litt inne og drømmer litt med biler og båter og sånn, ja. Så, biler og båter. Ja, biler og båter og hus og... Vi skal faktisk slå et ordentlig slag for Finn.no, for jeg søkte litt rundt, og så kom jeg over denne annonsen her. Dette er en kar som aksjonerer bort en date med seg selv på gardeball. Så vi må enkelt og greit bare få han inn. Ta vel imot Steffen Lehmann! Hjertelig velkommen! Sitt ned, Steffen. Altså, hvis man klikker seg inn på gibort-seksjonen på Finn.no, så finner man en date med deg på gardeball. Hvordan har responsen vært? Har det vært mange som har vært gira på gardeball? Ja. ja. Det blir fra, for å si sånn, de søte 18-åringene til de, ja, litt for søte 26-åringene pluss. Ja, det er sånn, noen er single, og noen er gift. Og barn. Oi! Ja. Hvor mange sånn cirka har du fått? Nå har jeg ikke akkurat talt da, men cirka sånn 20 oppover. 20 oppover, ja. som er gira på å gå på gardeball. Har du da funnet noen du kunne tenke deg å gå på gardeball med? Ja, har jeg egentlig det da. Hva slags dame er det? Det er en søt. Blinkskudd. Ja. Blinkskudd, enkelt og greit. Didrik, kunne du tenkt deg å ha lagt ut kontaktannonser på Finn? Jeg synes jo det høres veldig flott ut da. Kan ikke vi to ta en prat etterpå ute her? Jo. Nei, men altså, jeg har jo kjæreste og sånn, sånn at det ville være uaktuelt for meg akkurat nå. Men i fremtiden, så får vi se da, hva som skjer. Nei, ja,
jeg skjønner. Da, bare for kontakt. Jeg er fryktelig glad i deg, kjære. Nei, men altså... Nei, nei, sagt er sagt. Så det, sånn får det bare være. Huffa meg, ass. Steffen, masse lykke til med da blinkskuddet og gardeball og hele pakka. Takk. Steffen! Og nå skal vi nemlig få inn noen her i studio som etter hvert skal synge litt for oss. Eurotrans-gruppa Infinity er nemlig mine neste gjester. Se på dette. Utenom noen få konserter så har ikke Infinity vært sånn superaktive de siste årene, men for et par dager siden så lanserte de på Facebook at de skulle ha juleturné i år. Så jeg tenkte vi må jo bare få dem inn i studio. Ta vel imot Infinity! Velkommen, velkommen. Sitt ned. Takk, takk. Birgitte og Kjell Gabriel. Yes. Juleturné. Hva er dette for noe? Nei, det lurte jeg også litt på. Fordi at du må ikke gå fra datamaskinen på jobb. Nei. Det er kjempefarlig. Spesielt der jeg jobber. Jeg jobber i Radio Norge. Og det som skjedde var jo at jeg gikk fra datamaskinen, og som regel så er jeg veldig sånn harmløs, så du kan nesten tulle med hva du vil på meg, for det sitter ikke fast. Du skulle være ganske god for at jeg får det til å sitte, men denne her satt egentlig ganske godt, for jeg var borte nesten en time. Og så fikk jeg telefon fra det gamle bookingbyrået vårt, som lurte på om de kunne boke noen flere jobber til den juleturnéen vår. Og jeg bare, jo, juleturné, skjønte jeg. Altså, jeg var litt opptatt, så jeg skjønte ikke helt hva han snakket om. Han snakket om Svolvær og Ørsta, og ikke minst at vi skulle, ja, Vinstra, vi skulle avslutte på Herr Nilsen, som en jazzklubb i Oslo, 22. desember. Så jeg måtte bare avkrefte at det var nok Tom Espen Kroken som hadde vært ute med de lange fingrene sine igjen. Men det har jo resultert i at vi er her. Nå er dere her, altså... Jeg ble jo så gira på denne ideen med juleturné, at jeg måtte jo bare ha dere her. Kan dere ikke bare legge ut på turné da? Det kunne vi helt sikkert ha gjort, men det kom jo litt brått på, kan man si da. Da må jo vi gå i boksen om å lære oss alle låtene våre i balladversjonen. Men det er jo en god idé, så jeg sa til Kjell i sted at det skal vi gjøre neste år, ass. Altså, vi kommer hvis noen vil ha oss. Det har jo aldri vært vanskelig. Ja, dere er jo her. Ja, og vi kommer jo, vi. Det var bare en telefon, så er vi. Altså, vi er lett å ha med å gjøre sånn. Og så lenge vi får noen pianøtter og noen taffelstikk, så er vi rett inn med en gang, så det er ikke vanskelig. Ja, det har vært veldig greit å ha å gjøre med i dag, altså. Men jeg tenker at en Infinity-turné, i hvert fall, det er jo ikke verdens mest utenkelige ting. For nå, akkurat nå så har du jo vært rundt med We Love the 90s og spilt sammen med Dr. Bobay og Scooter og hele pakka. Altså, 90-tallet er jo tilbake. Det er det. Der har du helt rett. Så, gratulerer. Jo, tusen takk. Tusen takk. For er det nå da blitt sturent å være nostalgiske med 90-tallet? Definitivt, altså. Altså vi... Det er jo... Vi ruller jo på radioen hele tiden nå. Ja. Dance er tilbake. Og Dance vi har følt oss sturene hele tiden. Altså, vi har jo da... Det har det ikke vært. Altså, vi er vel kanskje den musikksjangeren som kanskje ikke har blitt tatt som blodseriøst. Ja. Selv med de lange metallgutta, som er veldig skumle, de blir tatt seriøst, men vi blir ikke tatt seriøst, som er veldig hyggelige. Det har vi ikke alltid skjønt. Didrik, du er jo også barn av 90-tallet. Hva er liksom ditt mest nostalgiske 90-tallsminne? Du vet hva du skal svare på. Ja, ikke sant? Ja, altså, jeg hørte veldig mye på Infinity, altså, men jeg må jo si at altså, Scooter var nok min... Altså, er nok 90-tallet for meg. Operagutten Didrik Solli-Tangen elsket Scooter. Oh, fire. Ja, nei, altså, jeg husker det var en kompis av meg som kjøpte sånn dobbelt CD med sånn Scooter, med Scooter da. Og den ble sliten, altså, den CD-en. Den hørte vi så mye på. Og jeg trodde det var pinlig at jeg hørte på Spice Girls, men dette her er jo et helt annet... Scooter er mye kulere. Nei, nå må du gi deg how much is the fish? Ja, jo, men det er det som er så deilig med Scooter. De er bare helt
perfekt ærlige. De, ja. Det en maskin som må dundre I gang. Men Didrik, hva forholdet til Infinity? Altså, som sagt, så har jeg hørt veldig mye på dere, altså. Og det liksom noe med at man har liksom vokst opp med den musikken. Altså, det var jo... Altså, jeg var veldig sånn... Jeg kjøpte jo alle sånn Absolute Music og Mac Music og alt det der. Og disse her var jo på... Jeg vet ikke om det har sikkert vært på alle sammen. Nesten. Det bandet I verden som har vært på 4 Absolute Music på rad. Og I Absolute Music historie. Det ingen andre band som har 4 på rad. Det mange som har mer enn 4, men vi har 4 på rad. Så ørene mine har fylt ut masse av disse her da jeg var yngre. Altså. Jeg var så hvis jeg sier at vi skal gjøre comeback, for det skal vi, skal du da komme med din vakre operastemme og synge sammen med meg på et refreng, eller? Ja, kanskje skal gjøre det. Ja. Fordi da må vi jo enkelt og greit bare gjøre det her og nå. Altså, jeg har nå lovet at jeg skal få disse to fantastiske I Infinity til å spille akustisk for meg. Og Didrik, nå har jo du lovet deg på... Du bør kore litt her, synes jeg. Ja. Har du mikrofon, så skal jeg synge, si. Men da må vi aller først så må vi få inn en gitarrist. Og så har jeg selvfølgelig en mikrofon til deg. Så på mange måter så blir jo dette her da starten på... den fiktive juleturnéen deres, en akustisk versjon av Infinity-slageren Happy med Didrik Solli-Tangen på koring. Jeg merker, jeg gleder meg som et barn. Vær så god. Understand that happiness is what you need, so follow me. I take the lead to the place where dreams come true. That's the place for me and you, so ho, ho, come, let's go. We don't want to miss the show. Don't you have a fantasy? Don't you want to play with me? The happy people dance all night. Come on, do it right. So let's go out all night long. Everybody sing this song now. Hvis ikke dette var magisk, så vet ikke jeg. Tusen takk til Infinity og Didrik Solli-Tangen. Jeg tilbake I morgen. Da det Halloween. Og jeg får besøk av blant annet Kåre Magnus Berg og Are Sende Osen. Takk for I kveld!